Hva som har gifta seg med Mette? Det er Håkon. Håkon, da vel. Kronprinsen, det er han som er barnet til kongen. Kronprinsen, han har... Det ser Erik trodde ikke... Håkon var han nye. Han har på seg handsker slik at det ser ut som han ikke har hatt. Erik kaller Håkon han nye. Han er jo ny. Erik, han er ikke det. Han har ikke vært der like lenge som Harald, så derfor er han ny. Harald. Elevene ved Majorstuen skole ut sin egen årbok. Nils Ola er ansvarlig for å godkjenne stoffet, men Nina er likevel bekymret for innholdet. Du har sett den gruppen som jobber med årboken. Ja. Det er en slem gruppe, da. Altså, de som jobber der er Maren og Ida. Ja, men er det der hvor slem den årboken blir? Jeg spurte Bjørn i går, står det mye dritt på? Han bare, ja, det står dritt som alle sammen. Jeg bare, ja, ja, det er det. Men ikke sånn, nei, men jeg leste alle de jeg leste gjennom på en hel haug. Alle de er veldig... Ålet egentlig, altså de er sånn der, de er litt sånn, de erter, men det er ikke sånn ondskapsfullt. Jeg har sagt til de at de skal ikke skrive noen ting som, hvor folk blir lei seg hvis de leser det. For det er sånn at alle skal få den årboka hjem, og alle må bare kunne vise den til foreldrene sine. Majorstuen skole best i landet? I følge en artikkel i Aftenposten har elevene på skolen størst framgang av alle i fagene matte, norsk og engelsk. Jeg så det på nyheten i går da, at Vestkanten hadde bedre skole. Ja, Majorstuen er på topp, jo. Majorstuen. Majorstuen, det står Majorstuen. Her vi ruller gata. Uraniborg kan bare kysse rumpa mi. Hvor står det? Der nede. Jeg må få lov oss å kommentere dette litt. Ja. Bare si litt igjen om dette, for jeg var jo en av de som hadde disse klassen i fjor. Hadde de nå også. Og det er klart det at det, altså denne undersøkelsen sant, viser jo veldig, veldig, veldig lite. Fordi at hvis du skal føre statistikk, så må du sammenligne samme elevgruppen over år. Og det de har gjort nå er at de har sammenlignet denne elevgruppen med den som gikk året før. Og så kommer de til å sammenligne dere med de som gikk i fjor. Og det er jo ikke riktig, for det viser jo ikke utvikling. Ja, men de i fjor var veldig flinke. De var knallflinke, sant? Vi er veldig dårlige foreldre. Dere er dårligere? Vi er mye dårligere, ikke sant? Ja, en god del dårligere. Sånn er det. Neste år blir det annerledes igjen. Rektor Ida har samlet alle elevene i 10. klasse. Hvem kommer opp til muntlig eksamen? Det gjelder muntlig avgangsprøve. Det er en offentlig eksamen. 2004 for 10. klasse ved Majorstuen skole. Parti 2 fra 10A, som da er kommet opp i engelsk med Nils Ola Kvikstad. Frida, Camilla og Erik. Yes! Endelig. Dere er kommet opp i engelsk. Tore må også komme opp i engelsk. Ja, dette er en god dag. Erik, det er flere her. Lykke til alle sammen. Alle elever som skal opp går til klasserommet sine. Nå er det ikke TV Norge. Nei. Nei. Ok, her ligger da oppgavene. Dere ser her tre konflutter. Det blir jo egentlig samme hvordan du velger å trekke de, det er helt like. I år skal alle elevene ved skolen opp til muntlig. Eksamen foregår gruppevis, og tre av gruppene i 10A skal opp i engelsk. Vi kan lage en film. Hver oppgave inneholder et bestemt tema, og Eriks gruppe har trukket teater og film. Frida, Tina og Camilla har trukket tema krig. Kan ingenting om krig? Ja, men du har vært i Polen, Jonna, ikke det? Ja! Da kan vi ikke ha skuespill, da. No roleplay, så. Gruppene velger selv hvordan de skal presentere stoffet, og de har 48 timer til å forberede seg. Maren er redaktør for Årboken, og Nils Ola ber henne passe på at redaksjonen ikke går over streken. Det er noen som har nevnt et par ting som helst ikke skal være med i Årboken. Og det er en viss hyttetur. Å, herregud, den er ikke... Den er nevnt. Men den er ikke nevnt
Var det, ja, men er den nevnt ved navn og veldig tydelig hva som skjedde og sånn? Jeg husker ikke helt, eller vi kan godt sjekke litt på han. Ja, for at jeg lovt enkelte deltakere her å prøve å unngå at det kommer for mye i forbindelse med den turen. Ja, ok. Ok. Og ellers da, det der jeg sa om at man må kunne lese om seg selv og føle seg litt... Ja, så jeg tatt bort tøssiden. Dere har det? Ja, okay, ja. Det var ikke så ondskapsfull. Vi skrev at det var pen. Nei, men vi tok bort, vi synes ikke det var selv. Ok, det var fint. Driftsstyret diskuterer nasjonale prøver. Dette er prøver som gjennomføres hvert år på 4., 7. og 10. trinn. Formålet er å kartlegge hvor gode elevene er i norsk, matte og engelsk. Sånn et eksempel, nå har de hatt nasjonale prøver i norsk i 4. klasse. Og det er enkelte elever som ikke gleder seg så veldig til å komme på skolen den dagen, fordi de vet at de skal testes, og det er ikke alle elevene som har forutsetninger for å gjennomgå den testen. Og da kan du snakke om tilpasset opplæring. Og... De jentene faller sammen sånn, i krampegrop. Fordi de har altså blitt utsatt for testing og testing og testing og testing. Og innimellom så har vi stått på som løver for at vi skal få litt undervisning også. Både rektor Ida og mange av lærerne synes elevene har for mange prøver, og at det blir for lite tid til vanlig undervisning. Men ikke alle rundt bordet er enige at færre prøver er det som skal til. Jeg har gjort en del med innovasjon og nyskaping og har en del kontakt med det som fagmiljø gjør på det. Og de har jo sett det med stor bekymring på den skoleutviklingen som har vært etter den revolusjonen til Gudmund Hernes. Og så vet jeg hvordan Kristin Clemet tenker og prøver nå å stramme opp en innmatt et mer kunnskapsfokusert og litt mer sånn pugge. Og mange av oss som hadde mye pugging på skolen, det er i hvert fall noe som er helt sikkert, at hvis noen vekker meg på natten og ber meg ramse opp de og de tingene, så sitter de på rams. Og det ønsker jeg gjerne at skal komme med barna også. Det har noe med, det er litt sånn både og begge deler. Årbokredaksjonen er samlet til en siste gjennomlesning før boken skal i trykken. Nei, det ser sånn ut. Nei, den er mindre, ikke sant? Jeg skjønner at den er bredt ut igjen. Det her blir det farge bak. Vi knuller. Å nei, jeg tenkte jo bare på å... Nå må du skrive det her. Det er fint å skrive, ass. Å, shit, den Henrik er ille, ass. Du trenger ikke å ta... Ikke begynne å lese den her skrevet nå. Nei, vi må sjekke det. Vi ser litt. Å, ser litt. Hva er problemet? Dere har sett hele dritten. Ja, dere har ikke så mye. Du må ikke... Vi ser. Hallo, det der er jo fara som ikke må dasse. Jeg vet det. Det er bare genialt. Jeg visste det før vi sendte. Ja, det visste vi. Det er noe dasse blitt for deg. Du skal skrive det her. Underskrive. Å, det er tydelig. Å, fylle kule tråd. Å, det står her. Og så kommer det en bakside. Ok. Muntlig eksamen er den siste prøven etter mange år på skolebenken. Det er nå det gjelder, men først må teknologien fungere. Begge skjermer, så går inn på egenskaper. Big problem, Jon! Big! Nei, jeg holder på her. Men hvis du kommer inn, så må du ikke se meg. Nå er jeg nervøs, da. Vi er død. Hva vil du si? 2 minutter og 20 sekunder. Ja, tenk om jeg har gjort noe sånn shit at den er skrivebeskytt eller noe dritt, da. 2 minutter, 10 sekunder. Det er skjermen der, den tillater ikke å vise Lena Play, der kommer ikke opp noe. Ok. Skal vi tilkalle nødhjelp? Ja, for det er en viktig del av skuespillet. Av presentasjonen deres? Ja. Ikke dem. Der, ja. Det er ikke... Hva må du se? Hei, la oss bli gitt at dere har lykkeskjøren. Det er veldig gitt. Hver gruppe skal holde på i 1 time. Og først ut er Nina og Tines gruppe, som har kommet opp i norsk. Temaet vårt er identitet. Så identitet for meg er egentlig bare å være en person. For uansett hvem du er, og uansett hva du gjør, og uansett hvor mye du forandrer seg, så er det deg. Så ingen kan egentlig si, det her ligner ikke deg. Fordi at uansett hva du gjør, så er det du som gjør det. Og da er det deg. Det er politiet! Er det politiet? Og det er bare meg. Jeg sitter her, skjønner dere? Å, kjære herr politi, la meg få være her, bare til maddommen kommer. And this is Romeo and Juliet. It's maybe the Shakespeare's most famous play. It was written between 1554 and 1556 by William Shakespeare. But I'm still not convinced.
The Nazi Party? What is that? Are you sure that it's nationalism we need right now? Yes, it really is, because we Germans have to stick together, at least in this difficult time when everyone is turning their backs against us. Yes, everyone's giving us the blame for the World War I. Hva er det reelle, Emil? Han mener jo at alt er bedre som det er nå. Og at hvis sannheten kommer frem, så går det alt galt. Hva tror du Ibsen egentlig mente selv om det? Tror du han støtter Gregers, eller sto han for Gregers sitt syn, eller Relling sitt syn? Jeg tror det er for Relling sitt syn. Du tror det? Ja. Jeg tror det. Som sier at litt løgn er veldig bra. Ja, hvorfor det? Fordi at Gregers sine meninger er ikke helt... At alt skal være sant, og alle skal snakke sant hele tiden, ikke er... Da, det blir konflikter. Etterpå er det bare å vente. Og selv om elevene har vært oppe gruppevis, får de individuelle karakterer. Nei, nå er jeg skikkelig redd. For nå tenker jeg, nei, alle grupper får 5. Og så er endelig dommen klar. De andre hadde litt lett for å avbryte deg og sånt. Så jeg følte kanskje at du hadde mer du skulle ha vist. Men jeg håper i hvert fall at du er fornøyd med en 4-er. Ja. Synes at det er en bra karakter. Ja, det er greit for meg. Okay. Så jeg tenkte litt på deg. Jeg endte på 5. Og jeg får sikker på at det er veldig fortjent. Så kan du vite at jeg vurderte bedre. Fordi jeg synes det var så bra. Så jeg håper bare du er fornøyd med det. For det er en strålende karakter, ja. Når det gjelder Erik og Espen, så var jo dere som tok ordet mye. Og det går på det med å kommunisere. Det prøvde virkelig å kommunisere hele tiden. Og det var kjempebra, så vi gir dere 5. Yes! Så du klarte å gi et veldig godt inntrykk gjennom hele presentasjonen og samtalen. Så da fikk du det beste for en 6-er. Hva skal det bli? Fest og damer hvis vi er her. For årbokredaksjonen er skoleåret ennå ikke over. Det har kommet sterke reaksjoner på innholdet, og rektor Ida har kalt inn til krisemøte. Jeg tenkte at dette skulle gå greit, men vi må bare se hvordan saken er. Hvis dette her blir ille, så... Hva er det man kan gjøre for det? Hva kan man gjøre? Jeg vet ikke, det er ingenting å gjøre. Det som har skjedd er at jeg fikk en telefon i går fra en mor som var rasende på grunn av ord og uttrykk som er brukt i ordboken. Og det går på hore og pakkis og sånne... grunnlovsstridige beskyldninger eller karakteristika som man kan bruke om andre mennesker. Og hun ønsker at den skal trekkes tilbake, eventuelt alternativt at saksøke skolen og melde til politiet. Hva kan vi gjøre? Har dere noen forslag? Altså, hvis hun sier at hun kommer til å saksøke hvis vi ikke trekker den tilbake, så må vi trekke den tilbake. Det blir et svarestrev. Men teknisk sett så tenker jeg at det er jo sendt ut. Hva synes dere da? Gutter. Det var veldig positivt. Jeg leste den går selv. Jeg synes det var kjempemorsomt. Jeg så ikke noe som var veldig over streken egentlig. Man skjønner jo veldig. Det kommer an på hvem som leser det. Ja. Når man leser om seg selv og føler at oi, det var litt ille, så får man selvfølgelig veldig vondt
opptatt av det, men... Men det kommer jo an på om det er skjønner, jeg skjønner. Eller noen som fikk vondt av det. Men det hadde vært en idé å skrive ut en... Beklagelse. Beklagelse og, og sendt hjem til alle elevene som har fått årboken. Ja, det kan. Og hvis noen føler seg støtt, så er det ikke ment sånn i det hele tatt, heller til hvert imot. Og at dere beklager språkbruken. Da skal jeg skrive et... Vi skal skrive et brev. Mm. Vi gjør det. Vi tar det. Ja, vi beklager veldig, altså. Nei, det er ikke. Silkesvarten, kanskje. Selv om skoleåret er slutt, så skal lærerne tilbake igjen til høsten med nye klasser og nye utfordringer. Men før alle tar ferie, har Famke en viktig ting på hjertet. Det som jeg synes er den største feil vi gjør på skolen her, det er at vi nå i noen år har vært for opptatt av organiseringen av det timeplantekniske, og for lite opptatt av det pedagogiske innholdet. Og jeg skulle ønske at vi klarte å snu det. At vi kunne begynne debatten med hva vil vi? Hva vil vi fylle tiden med? Og deretter se på det timeplantekniske organiseringen. Det er bare en sånn veldig bønn og et veldig ønske som jeg har. Altså, vi får tilført så mange nye oppgaver til skolen hele tiden, og vi opplever som voksne at vi er i ferd med å miste litt kontrollen. Og hva gjør ikke elevene da? I tillegg til at de lever i et samfunn som er i ferd med å gå litt i oppløsning. Veldig mange av de kommer fra hjem som er i ferd med oppløsning. Skolen er et sted der de bør få lov å oppleve struktur. Det er en veldig debatt vi bør ta. Så er det bare vitnemålene som gjenstår, og i gymsalen venter stolte foreldre på sine unge håpefulle. Elever, verdens beste elever. For 9 år siden så kom dere til skolen og var nysgjerrige og vitebegjærlige, og vår visjon sier at dere skal komme til skolen med glede og lyst til å lære. Og det er vårt håp at dere har den læringsgleden fortsatt. Og vi står her nå på siste dagen og ser på dere, så er vi veldig, veldig stolte. Dere har blitt veldig flotte unge voksne, men nå er det på tide med nye utfordringer, og det skal videre til videregående. Lykke til. Avsked med en 10. klasse, det kan aldri bli en vane. Hver eneste avsked som vi gjør, den er spesiell. Fordi vi blir veldig, veldig glad i dere i løpet av de 3 årene vi har sammen. For hva ville for eksempel 10A ha vært uten Erik? Og en takk til Tine
på at vi har fått lov å le. Av hennes utallige og kronglete og uformulerte utsagn. Og selv personlig så vil jeg aldri noen gang klare å glemme Helle sin nærhet og sin fortrolighet. Eller Bjørn sin obligøyer. Det er viktig for Nils Ola og meg å få formidlet til dere at hver og en av dere betyr og har betydd noe for klassemiljøet. Og til sammen så har dere vært unike. Og nå har vi bare ett ønske, og det er at det skal gå veldig, veldig bra for dere. Og vi håper at dere tar kontakt med oss, både i gode dager og i mindre gode dager, hvis du skulle trenge en hjelpende hånd. Skoleåret er over og porten er stengt. Men før elevene drar hver til sitt, er det en gammel tradisjon som skal holdes i hevd. Det blir veldig trist å slutte. Vi er jo på 3 år så har vi blitt sinnssykt gode venner. Det er godt det er sin første da. Så det blir ganske trist. Jeg tror ikke det blir trist. Det er ikke noe sånn oksygel kjærestepar. Nei. Hvorfor ikke det? Hadde det blitt sånn. Dere er jo kjærester. Nei. Nei. Dere er ikke kjærester. Nei, det er ikke. Vi kommer aldri til å se klassene sammen igjen. Alle er jo hver for seg nå. Så det blir litt rart da. Du får jo nye venner på nyskolen, og så mister du kanskje kontakten med de du egentlig trodde du ikke skulle miste kontakten med. Det kan jo skje. Men du skal prøve å holde kontakt med vennene i hvert fall. Så ikke mister dem. Det siste skoleåret her, det har vært det beste året i mitt liv. Så det å viske ut alt, det å starte på en ny skole, det har jeg ikke noe nødvendig til. Jeg tviler på at jeg får noe bedre året enn dette.